Jeg heter Roger Mandal og bor i Valdresund i Trøndelag på Fosen, Ørland kommune. Jeg har en interesse av historie og arkeologi på hobbybasis. Og jeg har funnet en del spennende ting lokalt som jeg vil fortelle om. Det er basert på noe gravrøyse og noe funn ute i Ørland-bjugen her, som har så mye spennende spor at jeg har en teori om hva det kommer ifra, det som er i graven, og hvordan opprinnelsen er. Det startet med at jeg begynte å studere utgravingsrapporten hans Yngvar Lundseth fra 1872, der at han beskriver gravfeltet på Valseide og funnene der. Så leste jeg boka Jakten på Odin til Thor Heyerdahl, og har lest i Snorres kongesaga om kongerekka som han beskriver. Og selv så har jeg jo en interesse til mine forfedre, og dem har jeg kunnet ført i 500 år tilbake i lokale Jøssund og Åfjord gårdshistoriebøker. Da føler jeg slekta mi ledd for ledd, navn for navn, og får høre litt om hva de holdt på med. Og mine forfedre finner jeg igjen i Åfjorden, i Valleraune. Og kan gå 500 år tilbake. Går jeg like lang tid videre tilbake, så er vi i vikingetida. Og jeg skal ta dere med 2000 år tilbake, cirka, og har noen teorier om hva slags folk som kom hit til kommunen og til Varseidet for 2000 år siden, ut ifra det jeg har tolket. Jeg har samlet puslespillbiter i mange år, og har noen tanker omkring det. Det som jeg har funnet ut, som er så veldig spennende, det er at når du leser Håløygiatal, som er et kvad i forfedren fra Håkon Jarl den Mektige tilbake til Saming, Odins sønn, så har du en 26-27 navn der i kongerekka bakover, som skal være forfederen da, til Håkon Jarl. Når jeg samtidig begynte å lese boka Jakten på Odin, så er det en missing link her. Det er snakk om en Saming, sønn til Odin Saming, som ble tatt med over til landet vi i dag kaller Norge, til Storhavet i vest, fra Sverige. Og jeg mener da at det Storhavet i vest og de sporene som finnes her, tyder på at Saming Odins sønn ble tatt med hit til Valseide i Ørland kommune i Trøndelag. Og jeg skal begrunne funnene og hvorfor jeg mener det. Det er jo mange som har kritisert masse teorier. Mange kan kritisere det som Snorre Sturlason har skrevet om og mener at det er eventyrfortelling. Mange har kritisert Thor Heyerdahl. Men jeg mener at vi må prøve å se og dra ut det beste av det som folk kommer med og skriver om. For at det bestandes sånn at de tar feil på noen ting. De kan legge frem ting på litt gærlig måte. Dette er et voldsomt puslespill. Og da mener jeg at vi må prøve å se det beste ut av det som kommer frem. Og det håper jeg at dere gjør i dag på det jeg legger frem. I hvert fall, det starter da ruta fra Odin og Saming til Varseie. Den starter ifølge Thor Heyerdahl
så startet den med ruta Odin-folket tok for 2000 år siden ifra Asov, som rett at med Asovhavet her og Svartehavet på østsiden av Asovsjøen. Der mener Thor Heyerdahl at borgen til Odin-folket, Asgard, Åsgard, og det var der assene holdt det. I rundt like før vår tidsregning så kom romerne og invaderte områdene her og fortrengte Odin-folket. Og Thor Heyerdahl skriver at Odin og folket hans, det var et folkeslag, og Odin var en hærfører og en sjaman med mye evner som ble litt opphøyd til Gud etter hvert, men han var et menneske, en spesiell mektig høvding. De drev og kranglet med hverandre nedi her et folkeslag som het Vanene, som var nedi Kaukasus-området her og på andre siden mot Tyrkland. De kriget seg imellom, men når romerne kom like før vår tidsregning, så fant de ut at de måtte slutte fred med hverandre, og de ga gisler til hverandre, og asserne da, og Odin-folket, de fikk en Njord og Frøy, sønnen og datter av Frøya, som gisler, og de ble med på herfølet nordover til Sverige og Norge, og videre oppover. De hadde en blotegård, de hadde hovgoda, og de hadde mange store områder nedi her som de regjerte over, og de hadde mye spesielle evner, de folket her. I hvert fall så la de ut på en lang reise når de ble fortrengt som flyktninger. Det var alle aldersgrupper, det var kvinnfolk og unger, og et stort herfølge med hester og utstyr og alt greier. De for opp gjennom elven i følgen Heyerdahl, opp gjennom Dnepr her og gjennom Russland og det som er Ukraina i dag, og opp elven videre her mot Sverige etter hvert. Men på turen oppover så skriver Heyerdahl at de var innom i Nord-Tyskland her, i Saksland, her før det da. De brukte vel sikkert flere måneder på turen oppover. De var innom Saksland, og der sette de igjen tre av sønnen sin. Det var vel Beldeg og Vegdeg og Sig som ble sett igjen til å styre over områdene der. De vann over en del områder og tok til seg noen områder her. Og så for han videre nordover til var innom Danmark, og Odin hadde en sønn også som het Forsoll, som ble sett igjen i Danmark, og det ble Skjoldungene, slekta etter en Skjold, og var vel Gevjun. Og da ble de sett til å regjere i Danmark. Og det er en del navn som de tok med seg, som de har lagt igjen i de forskjellige plassene de kom. Og i Danmark har du blant annet Odense, som betyr Odins helligdom. Og du kan finne igjen spor etter runa og ting som de la igjen i form av navn og utstyr da. Videre så for herfølet etter hvert oppover mot Sverige og mot i Stockholmsområdet. Den gangen da norda for det så hette det for Sigtuna og Mälaren. Og han, Odin og herfølet hans da, de fikk land der til han kong Gylfe, som de innynda seg til. Og der de kom så hadde de så mye kunnskap, og de hadde så mye spesielt utstyr med seg, og en viten om så mye at
De som bodde i landene, de følte at de hadde ikke noe å stå imot, og de ble fascinert av det de kom med, så de ble liksom godtok at de kom og begynte å styre over områdene. Da. I området i Sverige her, så ble den Njord, da. Han ble Njord, som var faren til Frøy og Frøya. Han ble satt til å styre over området her. Og etter hvert så fikk de hovgoder, 12 hovgoder, som ble satt til hver sine områder i Sverige her. Og Frøy og Frøya fikk også spesielle posisjoner, og det står i blant annet boka til Vera Henriksen om at Frøya hadde et diseblot som ble holdt i rundt vårhjemdøgn i den første tida. Og det diseblotet, det var samtidig så hadde de marked, og det ble holdt ting der. Og Frøya, hun var den som lærte æsene, eller asene, seid. Altså, hun hadde magiske evner utifra det hun hadde med seg til vaneslekta. Da. Faren var Njord og broren Frøy, og så var det Frøya. De la under seg mye i land, og det ble fruktbart der. Og det ble jo da Frøy som... Nei, Njord som... var faren til Frøya, og Frøy tok etter hvert over når Njord døde her, og styrte over området. Og det ble veldig fruktbart for Frøy når han tok over. Og det ble god grøde og veldig bra. Og de kalte Frøy også for Yngve, et annet navn. Og de ble kalt for ynglinger, da, etterkommerne etter Frøy. Og det ble da ynglingeætta, som jeg skal komme inn på mer senere. Så skriver en Heierdal om at han Odin, han tok etter hvert med seg sønnen sin Sæming. Altså han Odin hadde mye kjæringer og unger, og sette dem igjen her og der. Og han tok etter hvert med seg sønnen sin Sæming nordover i Sverige her, fra Sigtuna og Stockholmsområdet. Han dro nordover. Og først så kan vi finne veldig mye spor i Østersjonsområdet etter det folket her. Det er gravhauger og steinsettinger og bautasteiner og spor i graven. Og ikke minst navnene som du finner igjen hele tiden. Og Frøsøen i Østersund, det kommer av Frøysøy, guden Frøysøy da, Frøsø. Og utifra gravhaugene, så kan de fortelle litt mer detaljert om det her, og det skal jeg finne her nå i en svenske her som skriver om hvordan gravhaugene var nede med Østersundsområdet der. Skal vi se, da, her har vi det. Det står i boka Jakten på Odin. Da er det en svenske som beskriver områdene rundt Østersund og Midt-Sverige i rundt omkring århundreskiftet, altså for 2000 år siden. En som heter Jerke Rosén, som beskriver de første århundrene etter Kristus er i hele landet fattige på levninger etter fast bebyggelse, og deres utbredelse må derfor bedømmes indirekte gjennom graver og gravfelt. Det er imidlertid tydelig at i store deler av Sør- og Midt-Sverige begynner nå nye bygder med relativt fast bebyggelse å ta form. I vårt land markeres den nye bosetningen av de mange store gravfeltene med brente lik, der benrestene og de få enkle gjenstandene er nedlagt i et leirkar eller i en grop i bakken. Det nordlige Jøtaland, fremfor alt Østergjøtaland og Vestergjøtaland, er rike på slike gravfelt.
Gravfeltene i Østre Midt-Sverige fra vår tidsregnings begynnelse gir omtrent samme bilde av utviklingen, selv om gravformene skifter. Karakteristiske er her gravfeltene med oppreiste steiner, bautastein eller steinsetninger i forskjellige former. De ligger i utmarkene, på høydene og åsene og i de nåværende skogsområdene, ofte helt uten forbindelse med våre dagers jordbruksbygder. Her har en utflytting fra den eldre bygden skjedd omkring 500 år etter Kristus. Årsaken var den fortsatte landhevningen som gradvis løftet høyere over havflaten alle større deler av dalbunnene og de dyrkbare leirslettene. Grunnen til at jeg leser dette så nøye nå, det er at vi skal kjenne igjen beskrivelser her når vi kommer til Hvalseidet i Trøndelag i ca. Samme tidsperiode. Så får vi se at det stemmer veldig med det som han beskriver her i Midt-Sverige. Og det går igjen her at en haug her, den kalles for Tingshaugen, og der de hadde samlet seg til ting, og det skal vi også komme tilbake til på Hvalseidet. Men i hvert fall så står det da at Odin han tok med sønnen sin Saming nordover i Sverige. Og når han kom til Midt-Sverige så står det at deretter dro han vest til det landet vi i dag kaller Norge. Han dro helt vest til han ble stanset av sjøen, den sjøen som de trodde lå omkring alt land. Der satte han sin sønn, Saming, til å styre over det riket som nå heter Norge, ja. Og Norges konger regner ætten sin fra ham, likedan jarler og andre stormenn, slik som det er sagt i Håløygetal. Så det er Snorre som beskriver den sønnen Saming, som var tatt med nordover i Sverige, så rett vest til Storhavet i vest, som jeg da mener er akkurat den plassen her, som har så mye spor, som jeg skal forklare hvorfor jeg mener at det her er den missing linken som ingen på en måte har helt beskrevet eller funnet ut. Hvor hen kom egentlig Saming, Odins sønn, når han dro til Storhavet i vest i Norge for 2000 år siden? Og det da, det er interessant fordi at når du kommer til Norge og fer ifra Midt-Sverige, så fer du over, når vi har foret til Østersund, så har vi foret fra Verdalen over, og en plass der så heter det Asån med sånne steinvelvsbruer. Der har du dere As-navnet igjen. Og så finner du igjen veldig mye navn da når du kommer til Norge. Kanskje kom de gjennom Verdalen og oppi over Tydal, Selbu. Der er det veldig store forekomster til jern som er registrert som de fant for 2000 år siden. Og det var nok mye spennende her som de trong å bruke. Og etter hvert da så ser vi veldig mye navn i Trøndelag som kan linkes til det folket her da. Og ute i områdene her, ute på Fosen da, så har vi øya Frøya ute i havet i vest, og i Åfjorden i øst så har vi nordøst, så har vi blant annet navnet Frønes, som kommer av guden Frøys nes. Og det er mye annet navn også som kan linkes til de norrøne navnene. Men det som gjorde at jeg ble interessert i å studere lokale gravhaugene og navnene, det var at det dukket opp noen navn her som var så spennende. Fordi jeg kan først finne et kart her. Her er da
en oversikt over gravminner fra eldre jernalder ifra Hvalseidet, der det er kjempetett, som går langs hele koet inn gjennom her, Asserøya, gjennom Lysesundet mot Åfjorden, og etter hvert så gikk det nordover og nordover. Det er på hundrevis ta gravrøyse felt fra eldre jernalder. Og det er navn som er så spennende utifra at de la på navn fra der de kom. Alt som har med Assere og Æser og Ås og sånne navn. Og navnene uti her da, det heter det, den plassen her som det er mest gravet på Hvalseidet. Vi har samtidig Vallersund og Hvalsøya, Hvalsneset. Og det som var så snedig når vi var i Østersund en gang på Frøsøen, så dukket det opp et skilt der vi var så på noen gravhauger på Frøsøen, som lignet på gravhaugene her. Og det dukket opp et skilt med navnene Hvalsundet, Hvalsundbroa og Hvalsundveien, nesten samme navnene som her. Så det er veldig mye likhetstrekk. Du kan nesten føle en slags rut med å se på gravskikken og navnene og det som er i graven. Og i gravhaugene på Hvalseidet er det veldig spennende funn, blant annet et bronsekors og en ringspenne. Ringnål eller ringspenne, ringnål, som jeg skal komme tilbake til. Vi har en øy her som heter Asserøya. Den er ikke noe øy i dag, men den var en øy for ca. 2000 år siden, når havnivået sto kanskje 6-7 meter høyere på Hvalseidet her, så gikk vannet over her, sjøen over. Da var det en øy, og det var nok en øy som har fått navn etter Asserne og Æsene, som kom nedant Asov, tror jeg. Når det gjelder den Håløygiatal-rekka med alle navnene her, så er det veldig interessant fordi at det er mange navn her som går igjen, som er interessant. Det er blant annet Godhjalt, Godgjest, Gylaug og Gudlaug. Og det står at den kan være litt mangelfull, og den Håløygiatal som er kongerekka fra Håkon Jarl og bakover til Sæming Odinsson, den er bare tatt bruddstykker fra her og der, og den kan mangle noen deler og noen navn. Og det som er spennende på Hvalseidet, det er at Trøndelags eldste runeinskripsjon er på Hvalseidet på bergveggen der. Og der står det «Ek Hagustaldir Pevar Godagas». Altså det er en runemester, Hagustaldir, som har risset runene til goden sin, eller herren Godagas. Og navnene, jeg tror at det Godagas-navnet er egentlig et navn som kommer ifra dem som kom hit, og at det skulle ha vært med i Håløygiatal-rekka her. Fordi når jeg går tilbake fra Håkon Jarl og tar sånn 30-33 år bakover på hvert ledd, så er det akkurat som at det stemmer ikke helt, det mangler noen navn. Og jeg tror at det kan være et av navnene som mangler fra gammelt her. Så jeg tror Godagas skulle ha vært med her i den Håløygiatal-rekka. Det med ringspenna som er så spesielt, det er at når Thor Heyerdahl var nede i Asov og grov, så fant han en lignende ringspenne. De ringspennene her ligner
veldig på den ringspenna som funnet i grava på Valsedet her. Den datter til første århundre nede i Asov her, den ringspenna. Og han Heyerdahl, han skriver at han linker de ringspennene som så gamle til vikingetidens ringspenner som likeens. Men på Valsedet så har du faktisk en sånn ringspenn i bronse som rundt, kanskje rundt 2000 år gammelt, som så lik dem her. Det kan man jo tenke litt over om det kan komme fra det samme folket. Og så har du det bronsekorset som eit av graven på Valsedet. Hva betydde et sånt fint bronsekors for 2000 år siden? På Valsedet så står det beskrevet at den steinringen der med 8 store steiner, den ei grav, mener de. Og de mener at funnene der fra år 400 etter Kristus, og likeens runene. Når jeg har lest utgravingsrapporten til Ingvald Lundset fra 1872, så skriver han noe annet. Han skriver om funnene og alt på Valsedet. Så skriver han at han skriver her på side 18-19. Han skriver som resultat av utgravingene fremgår, som man vil se at her virkelig, som man hadde formodet, var en begravelsesplass fra eldre jernalder. Altså vi snakker da om kanskje fra år 500 før Kristus til 200 etter Kristus. Så det kan godt stemme utifra det han Ingvald Lundset mener, at det en par tusen år gammelt fra vår tidsregningsbegynnelse. Og han skriver at han finner ikke noe bein etter begravelse i steinringen. Jeg skal komme tilbake litt til den rapporten hans, men det som også spesielt på Valsedet her, det at det en steinring med 8 store steiner, som han Ingvald Lundset, han beskriver at det var hellelagt pil i retning øst-vest gjennom steinringen. Og det er jo ganske opplagt, mener jeg, at det her en steinring som registrerer sola på vår- og høstjevndøgn. Vi husker på at vi snakket om at Frøya hadde dieselblotene rundt vårjevndøgn. Og her har du altså da en steinring som registrerer sola på vår- og høstjevndøgn så tydelig. Sola kommer inn her fra Koe i øst og går ned i havet i vest. Og det da rundt 21.–22. mars. Grunnen til at jeg tror ganske så klart at det er orientering etter sola her, akkurat i øst-vest-retning, det er fordi at jeg var i Newgrange i Irland og kjøpte en bok, The Sun's Circles of Ireland. Her det altså på hundervis av lignende steinringer, som på Valsedet, som registrerer sola på vår- og høstjevndøgn, sommer- og vintersolverv. Og de bygd opp altså så likt som steinene på Valsedet. Og når han Ingvald Lundset samtidig skriver at det hella lagt i hele retningen akkurat i øst-vest, og det den største stein i steinringen imot øst, som har en trekant form. Han ligger ned i dag. Den skulle vært restet opp den lengst mot øst, for den kaster en skygge gjennom steinringen og pilen i øst-vest-retning. Og grunnen til at beviset for at den ligger ned, det for at Ingvald Lundset skriver at den var 2¼ alen høy, mens andre var 1½ alen høy. Ergo er det beviset på at den sto før i tida. Og når jeg snakket med en gammel mann her for noen år siden,
som bodde på Val her, så sa han at han huskte på de steinhellene som lå i øst-vest-retning gjennom steinrengen når han var ungdom, men kallene på gårdene var å hente steinhellene og brukte det til trappe på stabburene og på gårdene sin. Og det var til og med noen som var og tok stein ned om steinrengen i fjæra der, der som det også registrerte noe grave. De var og tok stein og brukte grunnbursarbeid. Men det er ganske tydelig sikkert at det her må være en registrering ta sola på våre høstjevndøgn, for at skyggen kaster altså så spesielt i øst-vest her på våre høstjevndøgn. Og det som også er spesielt her, det er at jeg tror at den Hålegiatal-rekka startet på Valsedet. fordi de har spekulert på hva kommer ordet Håløygatal til? Er det av Hålogaland og Håløygkongene? Fordi at de spredde seg jo fra Valseide, fra Seming og Godhjalt og Godagas kanskje, og flere som er oppramsa her i Håløygatal. De spredde seg da nordover etter hvert langs hele veien her, mye oppe i Åfjorden, og videre nord på Namdalen og Helgelandskysten, og det står mye historier som du finner igjen fra kallene her i Snorres kongesaga, om en god gjest og Gylaug og Gudlaug og alle de her, de finner igjen. Og når du sammenfatter navnene i Hålegiatal, for eksempel Gudlaug og Gylaug, der det står at de var jarla og konger i Namdalen, når du sammenfaller med dem, det står om altså deres familiefolk fra ynglingeætta da, som ble sett igjen i Sverige. Det står for eksempel sønn til han Adils og Aun i Sverige. Han fikk en hest og sånn. Og da, når vi går tilbake 30-33 år, så kan vi finne ut at det her kan være rundt år 400 etter Kristus. Og det er jo lenge etter at Hålegiatal-rekka starta. Så det er jo egentlig et tegn på at å datter den der til 400, det mener jeg ikke er rett ut fra utgravingsrapporten hos Ingvald Lundset, som skriver det eldre jernalder, og ut fra navnene og det vi finner gjennom historien i Snorres kongesaga. Jeg tror at han Godagas skal være med i en tidlig fase her i Hålegiatal-rekka, og kanskje flere av dem. Veldig spennende å se det her, og når jeg har kikket litt på nettet om Hålegiatal, hvor det kommer fra navnet, så står det også at Hålegiatal kan komme av ordet Halaug eller Hålaug, som betyr forbund og fellesskap, som er en styringsform. Og da kan kjerneområdet og starten til den være i Trondheimsområdet, står det. Og at det da har ekspandert nordover. Og jeg tror at det, når det snakker om Halaug, så kan det da være det fellesskapet. Det er at de hadde med seg noe spesielle magiske greier og laget noe sånn som hadde med steinreng og sol og måne å gjøre. For når du står nede i steinrengen, så kan du også se fullmånen som kommer opp til graven på Valsede når sola har gått ned i vest, og du snur deg andre veien mot øst, så kan du se en stor, rund oransje måne, som det er akkurat som at månen stiger opp til graven på Valseide. Det er mange graver der, og det er på hundrevis av graver nordover her. Og hvor de kom ifra, alt det folket her. Jeg tror det er Sæming, Odins sønn, som ble tatt med hit til Valseide. Og at navnene
Det er så mye navn som stemmer med navnene de hadde med seg og la på plassene. Det med jarleordet, det kan være avledet av ordet Erila R, og kan bety herul eller runemester og kultprest. Jarl, det var både politisk og religiøs funksjon. Det var en fri mann av god ætt og høg byrd. Og de hadde, det var bare de som var av ætta til Odin og Sæming som kunne kalle seg for jarla. Og det var ikke bare å ta det jarlenavnet. Det som ble med jarlene, det var at når du nærmer deg 800-tallet og 900-tallet og rundt årtusen, så skulle de på en måte bare fjernes, alle de jarlene som holdt på sine gamle forfedres tru og religiøse skikker. Og det kan vi lese om i Snorres kongesaga, at han Håkon Jarl, den mektige, som var da Håkon Sigurdsson Ladejarl, han ble jo da drept i 995 inni på hovet på Mære av Olav Tryggvason og hans menn, for at han ikke ville gå over til kristendommen, men de holdt på sin gamle tru. Samme er det med han lokale høvdingen, her han Jernskjegget, han ble også det var en Jernskjegget som ble drept inn i hovet på Mæreøya, da Olav Tryggvason og hans menn. Og en Håkon Jarl, han ble jo da jakta på inni mot Melhus der, og han ble jakta på ta Olav Tryggvason der, og sønnen hans ble drept etter at han hivde åra i hodet på han Olav Tryggvason. Og etter hvert så ble de på en måte tatt av dage, alle de gamle jarlene her som hadde ættetavla fra Odin og Sæming og alle Håløygkongene her. For de ville ikke gå over til kristendommen og skulle bare fjernes når kristendommen ble innført. Og da var ikke noe plass for dem her noe mer. Og dere ladejarlene, det startet jo med han Håkon Grotgardsson Ladejarl. Han var den første sikre personen i Håløygatalætta som bosatte seg ved Lade. Og sønnen hans rundt 870. Sønnen hans var Sigurd Håkonsson Ladejarl, som de styret på en måte som konger over Norge. I praksis så styrte de som konger, selv om de holdt på å innføre nye folk som gikk over til kristendommen. Men det var egentlig herrene som hadde makta og folket med seg. Og det var en Grotgard Herlaugsson, ja, som var far til en Håkon Ladejarl igjen. Han står det om at han hadde en storgård her på Ølandet ved innløpet til Trondheimsfjorden. Så det var sterke slektskrefter ute i Fosen her, fra Håløygatalætta. Og den ynglingeætta da, fra Njord og Frøy og Fjollene i Sverige, som utvidet rundt Uppsala-området. De har også da en 28 personer opp igjennom, som det står om i Ynglingatal. Og de var i Sverige i flere hundre år, helt til det, han Braut Anund begynte å fære over til Norge, og det ble mer spor etter dem sørover i landet. Og etter hvert da, så ble etterkommeren til dem ynglingeætta, det ble han Halvdan Svarte, som gikk gjennom isen i Randsfjorden, og så sønn hans, skriven Snorre Sturlason, er Harald Hårfagre. Og så ble det jo litt kamp imellom hvem skulle ta over Norge etter hvert, og Harald Hårfagre, han ble jo da den som liksom offisielt samlet Norge til et rike og ble konge over alle, men det var jo jarlene
i Håleggjatal. Det var ladejarlene som egentlig styret i praksis, og som har makta og folket og kunnskapen om det gamle her i Trøndelag. Det står veldig mye bra om dem, at de var flinke, greie folk og høvdinger. Men grunnen til at det gikk som det gjorde, det var at kristendommen skulle innføres. Og det var ganske brutalt, egentlig, at det ble sånn. Det var ganske brutalt at de som har vært i områdene her i Trøndelag i 1000 år og hadde sine historier bakover med Håleggjatal-ætta, det var ganske brutalt at de bare skulle takas av dage. Og han Snorre Sturlason skriver her i Olav Tryggvasons saga om en Håkon Jarl da, som ble tatt av Olav Tryggvason inn på Melhus der, og så står det at «Men en får si som sant er om Håkon Jarl, at han hadde mange evner til å være høvding. Først stor ætt, dernest klokskap og innsikt i å bruke makten. Han har mot i strid og dertil lykke til å vinne seier og felle sine fiender. Håkon Jarl var den mest gavmilde av menn, og den største ulykken en slik høvding kunne få var å dø slik han gjorde. Men hovedgrunnen til at det gikk som det gikk, var at nå var den tiden kommet da bloting og blotemenn skulle fordømmes, og hellig tro og rette seder skulle komme i stedet. Så de har ikke en sjans til å klare å vinne over det nye som kom med kristendommens innføring. Det var ganske brutale greier, men jeg mener at det må være lov å søke etter spor fra fortiden og prøve å forstå hvem var det som kom her på Valseide i Trøndelag. Hva slags kunnskap hadde de med seg? Hva er det vi finner i graven som kan linkes til at det stemmer den historien om at det var Odin og herrfølet hans? Han var en vanlig mann, en høvding. Han ble bare opphøyd til Gud for at han hadde noen magiske evner. De var liksom av gudighet, både en Odin og Njord av vaneslekta, men det var vel fordi at de hadde noen kunnskaper om seid og magiske evner. Sånn at Trøndelag og Fosen, det var så sterke krefter her med de gamle forfedrene. Og det som han Heyerdahl skriver om Odin-folket da, Odin-folket nede i Asov og områdene der, de kan fortelle at de har samme historier som en Snorre Sturlason forteller. De har samme historier om herrfølet til Odin som for nordover for ca. 2000 år siden. Når romerne kom og tok landet, så ble de flyktninger og for med et stort herrføle nordover. Så de har samme fortellinger der Odin-folket som lever oppe i fjellene der og er noen tusen i dag også, som Snorre Sturlason har, som satt på Island. Da. Så det må jo være noe i det her da. Og det er også veldig mye annet spor i Norge og etter kulturen som kom på den tida. Det kan være det som kan ha med kunst å gjøre, det kan ha med frø de tok med seg, det kan være musikkinstrument fra forskjellige plasser i landet som dukket opp på et tidspunkt at de nye folkene her kom med noe nytt å ha med seg. Jeg snakket litt om Steinrengen og Valseide. Odin-folket sier at de var veldig opptatt, Odin-folket, av sol og måne,
og forfedre og ilden og menneskehjertet. Det med sol og måne stemmer veldig med at de studerte månen og sola sin gang her. Det er veldig mye rester etter brente lik på Valdsøydet. Mye, mye brent og ask. Og forfedren, det vet vi jo gjennom at de holdt rede på slekta i sånn kvad som Håløya tal, og var veldig viktig for dem det med å holde styr på forfedren sin. Og sånn som når jeg kjenner selv at jeg holder på å studere mine forfedre og går 500 år tilbake i Åfjorden, så kan jeg finne navn som går igjen, som er likende navn som jeg har lagt på mine unger i dag. I Håløya-tal så har du lignende navn som går igjen for hvert århundre. Det er nok, det ligger sikkert i cellene til mange at det er noe vi kjenner at vi har ifra dere folket her, uten at vi helt kan forklare det. Og i Trøndelag så var hedenskapen, eller dyrkingen av Odin og Thor og Frøy og Frøya, det var så sterkt her at de måtte på en måte gjøre noen store grep for å få fjernet dette. Og jeg har en følelse at det er så mye spor som er fjernet for å få bort alle spor ifra folkene her, for at de ikke skulle på en måte forstyrre innføringen av kristendommen. Da. Alle hovene og statuene, det ble knust, sånn som Snorre Sturlason skriver i Hovet på Mære, da en jernskjegge ble drept, så beskriver han jo at når Olav Tryggvason kom inn i Hovet, der de blota, så sto guden Thor, som var den mektigste guden de blota til. I lag med Frøy og Odin da. Og så hogg en hauge av Thor av statuene inne i Hovet på Mære. Og det kan jo være grunn til at den statuen som er på torget i Trondheim med Olav Tryggvason, så står hauge til guden Thor bakom fotene til Olav Tryggvason, som en slags bilde eller tegn på at de gamle gudene de skulle takas av dage og fjernes, og de skulle trykkes ned og ikke ha noe mer å si i Trøndelag. Så da er det bare minnene og historier og leit etter spor for å få fram historier sånn som den egentlig var. Og det har jo vært så populært i dag med at du skal på en måte ha lov til å ta fram spor etter dine forfedre og din kultur. Altså, det har vært populært i hele verden med urbefolkning, samer, indianere i Australia, aboriginere. Alle skal på en måte nå få lov til å vise fram forfedren sin og kulturen sin. Nå lever de tilbake likene til samene og haugene som ble kappet av, og de lever tilbake runebommene til samene, og indianerne begynner å få respekt for at de hadde jo egentlig skjønt det mer enn all urbefolkningen, hvordan de skulle leve i pakt med naturen, at alt har en spirit eller en ånd i seg i naturen, og at de måtte leve i harmoni og balanse i naturen. Forfedrene våre visste det her mye mer. De har respekt for kvinnfolkene på en helt annen måte. Det at de var inkludert i samfunnet, de har viktige roller. Og med innføringen av kristendommen så skulle kvinnfolket trøes ned og ties i forsamlinger. Hun skulle ikke ha noe å si, og det ble et slags rart styre der at det var tvang. Og du skulle forherlige det mannlige og det patriarkalske. Og det ble veldig, veldig skjevt i forhold til hvordan det var før i tida. Sånn at
Jeg tror de har veldig mye bra kontakt med naturen og himmellegema og astrologi og alt det som rørte seg i naturen. Altså sola var livgivende for grøde og vekst. De var nødt til å på en måte ta hensyn til årstiden og se hvordan tid på året det var. Og jeg tror de følte med veldig mye på himmelen og har stor kunnskap den gangen. Og mye da. Så det må jo være lov å søke til å finne ut av sine røtter eller sporene fra forfedrene, selv om de på et tidspunkt har vært veldig dårlig behandlet og skulle på en måte bare fjernes av religiøse årsaker. Jeg kan si litt mer om Valsøyet her og den steinrengen. Sola kommer inn på sommersolverv her og treffer steinrengen i forhold til et skar her, der veien går over til Vallesund halvøya. Altså i dag, før så var Vallesund kun forbundet med Valseide, en smal passasje med gravhauga og steinreng. Det var ikke noe bru over her til Asserøya. I dag er det bru her, men den gangen så var det som et, ja, hva skal jeg kalle det, som et guderike for seg selv der, på den siden av Valseide. Og på Valsida her er det funnet veldig mye spennende spor i det siste. Det er funnet mye gravhauga. Det er funnet en bautastein som har en steinreng rundt, som har veldig stor, fin kvartsrygg, som også muligens har registrert noe skygga og noe på vår og høsthjemdøgn. Det er hustufte der, restet etter noe at med den steinen, og jeg håper arkeologene kan undersøke nøye og finne ut hva det her er for noe. Og så driver vi og leter etter en stor rundinskripsjon ut på Valsøya, som er etter at en gammel dame som er død nå fortalte at hun var med far sin og tok torv i rundt 1915-20. Og da avdekket faren hennes og dem som var med og tok torv en svær rundinskripsjon. Og hun beskrev den som to rader på ca. en meter lengde, med ca. 10 cm høye helt rette bokstaver, og 20 cm imellom raden med runa i berget. De la over torva etter den sommeren at de avdekket her, for de ville ikke ha noe snakk om det, og det her var noe sikkert litt styggedom i den tida. Så de bare la over torva, og hun gammel dame har prøvd å vise oss området. Vi har letet siden 2008, og vi fortsetter å lete. Det som er spesielt ute på Valsøya er at der hun beskrev cirka der runene ligger, når du står oppe på bergnabben her, der det er tre store steiner, og når du ser utover mot en øy her som heter Asen, der har du As-navnet, så ligger runene etter det hun beskrev området, mest sannsynlig på den linja der at sola går ned i havet på sommersolverv 21. juni. Der har du en myr. Du har en myr nedi der hun beskrev cirka hvor de var. Og en skal ikke se bort ifra at det er foretatt noen offringer, og at de har hatt noe rituelt i forbindelse med den rundinskripsjonen og den myra og den sola som gikk ned i havet på sommersolverv. Altså når du kom opp til Sverige, for nord i Sverige, og så for du over vest, rett vest til Storhavet i vest, når du var opptatt av det med sol og måne og ilddyrking, når du kommer hit på Valseide og lager den steinsirkelen,
Selv om du får inn sola på sommersolvær midt i steinrengen her på Valseide, så får du ikke inn så gærlig spesielt som når sola går ned i havet ute i Storhavet her. Jeg tror at dette betyr noe enormt for dem å kunne se områdene her, registrere, altså det var det altoppslukende havet, og se og følge med her som de har kunnskap om. I gravhaugene på Valseide så skriver en Ingvald Lundseth at det også et av funnet er en bronsjevenkel, en rett venkel i bronsje, 10 tommer ganger 7 tommer, med spiralforskiringer. Det skal ikke bort for at de har noen matematiske kunnskaper her om Pythagoras og noen greier. Og det som har slått meg da, det er at det her er en figur, Thors-figur, som er funnet på Island på 800-tallet. Han har en trekantformet hatt, og så har han noe her som Vera Henriksen i boka Verdenstreet, hun refererer til Adam av Bremen, da, der at han skriver at det her er et septer. I grava på Varseie så har du det kjempefine bronsjekorset, som er rundt 2000 år gammelt, som er det korset her da. Hva betydde det bronsjekorset? Hva betydde det symbolet som Thor har her for 2000 år siden? Altså, vi vet jo at korset hadde en betydning lenge før kristendommen kom. Da var det kanskje mer at det fortalte om himmelretningene, nord, sør, øst og vest. Det kunne fortelle om de fire elementene, jord, luft, ild og vann. Det var et kryssningspunkt der sterke linjer krysset hverandre. At de kunne plassere hus oppå spesielle energilinjer. Korset kunne hatt en betydning som Yggdrasil, verdenstreet, hadde. Der var det jo da greinen oppe i himmelen som var på en måte det himmelske. Så hadde du røten i jorda. Det kan være at i ene retning til korset så har du det himmelske og det jordiske. Og den andre retningen i korset, det kan være da den balanseringen mellom yin og yang, eller feminine og maskuline krefter, som finnes i alt som er da. At du hadde på en måte et slags et kryssningspunkt i korset, som fra gammelt av var veldig spesielt betydning da. Og kanskje så har det noe med at når du finner en balanse her som er harmonisk og sunn i både mellom himmel og jord og mellom yin og yang, og du har en balanse mellom det feminine og maskuline, kanskje du da på en måte har den største kraften, at det er en slags hellig gral når du finner begge de punktene i korset. Bare kort hva Adam av Bremen forteller om en Thor. Han forteller: dette folket, svearne, altså de svenskene, har et berømt tempel som kalles Uppsala, og som ikke ligger langt fra byen Sigtuna. I dette tempelet, som er helt dekket med gull, dyrker folk tre gudebilder, slik at den mektigste av dem, Thor, står på en trone midt i rommet, og Vodan, Odin og Frikko, parentes Frøy, står hver på sin side av ham. Thor sier de hersker i luften og rår for torden og lyn, for vind og regn, klart vær og grøde. Thor, som har septer, de kaller det korsformet og greiene her for skepter eller septer, ligner tydeligvis på Jupiter,
For hver Gud det utpekt prester som offrer til ham på folkets vegne. Om hunger og pest truer, offres det til Thor. Så her snakkes det ikke om at det hammeren, mjølne hans Thor sett med, men at det et septer da. Det var det med Thor. Det som har vært litt vanskelig med det som har vært vanskelig med historien for å finne tak i alt om forhistorien, det at det så mye som har vært ødelagt og fjernet. Alt som har hatt med hedendommen å gjøre, med hov og statuer og spor, det skulle på en måte bare knuses og fjernes og ødelegges for at ikke for at de ville ikke ha noe mer spor etter den gamle kulturen her. Fordi at den sto så sterkt at når kristendommen skulle vært innført, så for å få med folk da, så måtte de fjerne alle torstyrkere og folk som dyrka Odin og Thor og alle dere kongene og jarlene som kanskje var etterkommere etter Odin og Sæming. Alt det der måtte bort for at kristendommen skulle få komme fram. Og da først gikk folk over når kongene ble drept og fjernet. Og i mange tilfeller så ble nok den nye kristendommen sine kirker og helligdommer ble nok mange ganger sett opp på gamle hedenske plasser, sånn som inn på hovet på Mære der han jernskjegget ble drept. Der ble det vel bygd en kirk, tror jeg. Det var der Mærekirka ble bygd, og det er vel ikke noe unikt, for at jeg tror at alle plasser er kirka og helligdommer, så kunne det vært plassert i nærheten eller oppå gamle hedenske plasser. Og når de helt på å lete etter jernskjegget nå på Østerått, så vil jeg tro, uten at jeg vet noe, så vil jeg tro at hvis de visste hvor jernskjegget lå den gangen, så bygde de kirka enten oppå eller veldig nærme der han var gravlagt, for å på en måte bare ta over den gamle hedenske plassen. Og det som jeg håper fremover, som går an da, det vil jo sikkert bli veldig mye kommentarer og diskusjon om enighet eller uenighet om dette, men håpet mitt det at det har gått an å samles i lag, eller at det går an å ta imot alle innspill om den gamle fortiden vår uten å på en måte dømme så hardt eller grisetakle det som man kommer med. For at i arkeologiens verden så er det veldig ofte at når du kommer med en teori og en konklusjon nærmest, så går det noen år, og så kommer det nye funn som gjør at du må se på ting på en annen måte. Sånn er det over hele verden. Når vi trodde at ting har vært sånn og sånn, så dukker det opp ting som gjør at man må skrive om historien hvert år omtrent, så må du skrive om historien etter hvert som det dukker opp nye funn. Og sånn tror jeg det er her også, at si at den dagen at vi finner en runeinskripsjon da, på Valsøya, det som står i dere to doble rekkene på en meter bredde i innhogget i berget, hva er det som står der, og hva kan det fortelle oss om hvordan folk som laget det? Det er for øvrig at han må ta litt hensyn til Valsøya, for at det går, jeg har hatt veldig god kontakt med grunneieren der, og tatt hensyn til at han har okser og sauer gående på beite i de områdene her, og dit bare å valse. Og valse over hele øya og tro at den kan gå hvor som helst den. Så man må ta hensyn uansett hvor den fer den, og ikke røre noe eller ødelegge noe,
før arkeologene har fått sett på alt som er. Og dem som er eksperter på dette må få undersøke i fred og ro, og så får vi etter hvert håp at det går an å komme fram til noe i lag. Men jeg føler meg egentlig den der Håløya-talen med han Godagas på valgstedet. Han tror jeg skal inn i den Håløya-talrekka der i en tidlig fase der, med så mye lignende navn som Godagas der. Og en gode, det var en hovgode, det var jo en høvding som var sjefen. Og på Island så har du jo goda som styrer over forskjellige områder på Island, hovgoda. Og kjem gode navnet av det første godene på valgstedet, Godagas og Godhjalt. Og var det sånn at det der gode navnet kjem fra? Og hva med ordet God? Altså, har det noe link med godene å gjøre? Det er så infiltrert den norrøne mytologien i dagliglivet vårt at kanskje vi, altså det er ikke mange kanskje som tenker over at alle ukedagene vi har er av norrøn art. Altså mandag er Monday, månedagen. Tirsdag er tyr eller tysdag, og ty kan jo linkes til ordet æsene og norrøne guden tyr. Det er tirsdag, tysdag. Tuesday, onsdag, det er Odins dag. Wednesday kommer på engelsk da, Wotans eller Wodens day, det engelske navnet på Odin. Torsdag er Torsdag, Thursday. Fredag er Frøy eller Frigg eller Frøya sin dag. Lørdag, der ble jo da laugardagen, som er vaskedagen, den dagen skulle fly seg og vaske seg, laugardag. Og søndagen er soldagen. Så du har månedagen mandag, soldagen søndag, og så har du navnene på ukedagene er etter det norrøne personene her. Så det er på en måte infiltrert i samfunnet, det er på en måte navnene ifra dem som kom. Det har lagt seg inn i språket vårt. Så jeg håper liksom at det går an å komme fram til noen gode felles forståelse for dette i lag, utifra de sporene jeg har kommet med nå. Yes, takk for det.